skilda Abelsjön som han består i gänget. Där det är ingen förändring från varandra. Ais huvudsponsor inom säsong är Fiskeskuddsköpte. Nå kommer det! Der! Nei! Fem ment godse.
Kom igen, Andy! Jeg har på film, Sander. Det er sånn du er når du er kjendis. Så blir du liksom forfulgt av sånne paparazzi. Er fornøyd med kampen? Du var ikke alene med å ikke være med fra start i dag? Hvor er mamma? Si til mamma at jeg drar til Stortinget. Hæ? Drar du ikke hjem? Nei. Du vil ikke hjem i dag? Nei. Ok. Hei.